Her har jeg møtt på noen gutter som står og selger noe. Hva heter dere? Jeg heter Alvin. Jeg heter Jakob. Og der dukker det opp den til. Hva heter du for noe? Jonas. Hei. Du, fortell litt hva dere selger her i, på samlermarkedet i Øvre Byen i dag. Vi selger biler. Biler. Da må jeg filme litt her. Hva sa du? Puslespill og spill. Ja. Og da skal jeg vise frem litt av alt det fine dere selger. Har dere solgt noe i dag da? Ja, jeg har fått solgt en god del. Ja, så bra. Hva er det dere skal bruke pengene til, som dere tjener i dag? Jeg vet ikke hva jeg skal bruke den til. Nei? Har dere så mye hjemme da, ettersom dere har, kan selge så mye her? Ja. Dere er men heldige. Hvor mye koster for eksempel et puslespill? Ja. En Toy Story her for eksempel. Her har vi en sånn Toy Story. Det koster 30 kroner, står det. 30. 30 kroner, det billig. Lykke til med salget da, gutter. Ja. Stian Gulli Hansen, nå er det masse folk, sola skinner, og det er samlemarkedet i Øvre Byen igjen. Hva er årsaken til at dere drar i gang dette her år etter år? Dette her synes vi er veldig gøy, for det blir litt liv oppe i Øvre Byen. Ja. Og Øvre Byen, der bør vi ha liv. Og så er det samlemarked, og gøy å se på gamle ting. Og det er veldig mange samlere som er innom og titter på, og ser litt og kjøper litt. Og så dette synes vi er gøy. Ja, og du selger jo både kort og mynter og frimerker. Hva er det som gjør at man begynner å samle på sånne ting, Stian? Samlegen, kaller vi det. Det er medfødt, og det betyr at du må kjøpe, og du må samle ting, ut og jakte, få ting hjem igjen. Og så er det å systematisere det, og så kjøper vi gjerne for mye, sånn at vi må selge noe. Så ja, vi kunne kjøpe noe nytt, ja. Jeg har sett at du har hatt kunder her som har kjøpt kort og sånne der. Hva er det, ja. Er det folk ser etter? Nei, det er veldig mye lokalhistorie som er interessant. Ja. Postkortet fra Kongsvinger, det kan være bygdebøker, det er alt mulig. Alt som er gammelt og som er nostalgi. Og det er mange andre som, jeg tror det kanskje det er flere utstillere her nå i år enn det har vært tidligere. Ja, det er nok det. Vi har nok rekorden nå i år. Så det er gøy å få til noe. Kjempebra. Bra at det skjer noe i Øvre Byen og i Kongsvinger for øvrig. Så lykke til videre. Takk for det.